Nå kan vi oppleve det urbane Kirkenes med billboards, ikke billboards, men outdoor screens, hvor de kan få se kunstneriske videoer etterfølgt av reklamer av lokale bedrifter. Dere vet sikkert at på Times Square i New York det noen sekunder når videoart vises på skjermer. Her har vi det motsatte. Vi har videoart som i fokus, og selvfølgelig de som bedrifter og finansielle støttespillere og våre partnere som støtter samfunnsutviklingen gjennom kunst og kultur. Og det Olga og Aleksandr Florensky fra St. Petersburg. De laget et verk som heter Evige verdier. Reklame for evige verdier av Kirkenes og Nikel. Så dette det kunstneriske inntrykket. Hva det symbolske, hva det kjennetegnet, og hva de evige verdier av Kirkenes og Nikel? På russisk og på norsk. På dette skjermet har vi Los Torresnos fra Madrid, fra Spania, som har gått akkurat på det grense på border crossing. Så de likte denne slogan som vi har brukt i flere sammenhenger, border crossing exercises, og jobber akkurat med det, hvordan det å oppleve grenser mellom de to nabobyene. På dette skjermet ser dere Blue Noses, og jeg tror Blue Noses kan også bli kalt som Kirkenesborger allerede. De har vært her flere ganger, og det verket går akkurat på det fremtidige økonomiske samarbeidet mellom Kirkenes og Nikel. Og det siste skjermet viser Andreas Nilsson og Mikkel C. Karlsen.